Når jeg tenker mitt liv i kirken, så og som lesbisk i kirken, så tenker jeg først og fremst på da jeg møtte åpen kirkegruppe i Oslo på 90-tallet. Det var en tid hvor jeg var veldig mye ute og reiste. Jeg jobbet i flyktningerådet. Jeg reiste mye også, for jeg var veldig opptatt av fredsarbeid. Jeg var på den tiden sånn rundt 30 år. Og jeg hadde en god venninne som fortalte meg i 87 at hun var lesbisk. Veldig god venninne. Hun var jeg mye sammen med i Nordstrand menighet, hvor jeg vokste opp i Oslo. Hun var noen år eldre enn meg, men da hun fortalte meg om det, så slo det meg at kanskje det også var noe som forklarte at jeg levde alene. Jeg hadde ikke tenkt på at jeg var lesbisk før hun fortalte meg det i 87. Og jeg hadde hatt et veldig aktivt liv allerede da. Veldig spennende jobber og brukt egentlig mesteparten av livet mitt på jobb og fredsarbeid. Så ble jeg med ned i åpen kirkegruppe sitt lokale, som var nede på Sankt Olavs plass i Oslo. Der hadde vi et bygget vi opp et kapell hver fredag kveld og hadde gudstjenester der. Da var det vel blitt sånn rundt 91-92. Og jeg ble med der, og det var et veldig flott, en veldig flott jentegruppe den gangen i åpen kirkegruppe, som ble mitt sosiale og trosfellesskap. Det var veldig, veldig berikende for meg, og vi hadde det kjempegøy. Det rart det der, fordi at jeg har aldri hatt noe problem med troen min og det å være lesbisk. Altså jeg har ikke, det på en måte, det uproblematisk for meg. Det har vært det, men det kirkens, måten kirken har møtt oss på, som har vært problematisk. Kirkens ledelse, de holdningene som kommer fram, det det som problematisk, det ikke troen min. Den har nå vært der mer eller mindre i alle disse årene. Mer eller mindre klar, eller tydelig, eller sterk. Så det har ikke gjort med troen min på en måte. Men det er uretten i holdningene som har gjort noe. Og som fremdeles gjør noe. Altså, jeg går jo litt på ank når jeg møter nye mennesker. Menigheten jeg er i her i Østre Aker og Haugerud, her er det hele spekteret av folk. Og jeg har det jo litt i bakhodet at noen kan bli støtt av at jeg er lesbisk, men det snakkes jo overhovedet ikke noe om. Men jeg tenker at jeg går litt varsomt. Jeg merker det i enkelte miljøer.